Jeg har tinnitus, og den kom helt plutselig for cirka et halvt år siden. Denne lyden var en ulende, markant lyd på venstre øre, sånn lyd som du hører på hørselstester. Det siste halve året har jeg hatt en krevende lederstilling med mye stress og lite søvn i samme tidsperiode. Var det flere tøffe ting privat som også skjedde. Nå er tinnituslyden blitt en lys, høyfrekvent lyd på begge ørene med varierende hvilken side som er den dominerende. Den er rolig om morgenen og blir ofte sterkere utover dagen. Noen ganger roer den seg også på kvelden. Jeg kan oppleve også at lyden følger andre ytre lyders svingninger. I begynnelsen opplevde jeg lyden som svært ubehagelig og stressende. Tanken på å måtte leve med dette resten av livet var uutholdelig. Samtidig hadde jeg med et håp om at hvis jeg tok grep for å få et mindre stressende liv, så ville ting bedre seg. Jeg oppsøkte hjelp for å klare å bli kvitt plagene med tinnitus. Det jeg har lært er blant annet lytteøvelser og avspenningsøvelser. Jeg lærte også å tøye og strekke ut, som også var til stor hjelp for meg. Jeg fortsatte et stressende liv, men jeg har lært meg å leve med det. Det som først og fremst hjelper, er riktig kunnskap om hva tinnitus er og hva som påvirker, og særlig at det ikke er en farlig lyd. Det er veldig viktig å komme til fagpersoner som kan gi håp for forbedring.